Da har jeg tatt turen inn på Intersport her i Sogndal. Og jeg sitter her med Reidar Dvergadal, som er daglig leder. Og nå har de planer om å starte en ny sportsbutikk i Sogndal. Du skal gjøre deg lag med Stig Nord. Fortell litt om den nye butikken. Ja, den nye butikken, den har jo for så vidt kommet på plass over litt tid der. Vi fikk jo inn, vi fikk inn telefon fra Sport 1 der i, for en tid tilbake. Med det budskapet at Jan Egil og Joar på Fardal Sport ønskte å trappe ned. Og etter hvert avviklet butikken, og da kom spørsmålet opp om det var interessant for oss å kunne starte opp en Sport 1 butikk i Sogndal. Så da måtte vi vel ta en ørliten betenkningstid, og så hadde vi tilbake til Davara. Nå har jo de i dag butikk her på Amfie Sogningen. Og hvordan blir det nå med to butikker? Blir det like butikker, eller? Nei, og det er klart det blir utfordrende å drive to butikker, og med det er vi klar over, så det er noe vi går inn i det med. Vi åpner øynene på det, men vi ønsker jo å differensiere de to butikkene, helt klart, og supplere opp med vare og varemerke i den butikken vi har der kontra her oppe, sånn at ikke du vil finne de samme varemerkene først og fremst. Nå er sport litt sånn at uansett så vil det gå litt om hverandre i en del ting, og da er på tvers av alle kjeder i sport i dag, så finner du en del av de samme varene. Men det er også fullt mulig å differensiere butikkene såpass at en vil se at det er ulike butikker vi kommer inn i. Hvor mange ansatte blir det i denne butikken? Det kommer litt an på. Nå har ikke vi landet andre lokaler enn de midlertidige lokaler som vi startet opp butikken med. Så vi startet jo opp, og det er verdt å nevne at vi startet opp i midlertidig butikk. Sånn at den Sport 1-butikken, slik som vi ønsker å fremstå, den har ikke vi klart til åpningsdato. Så er vi i samtaler, og vi er i en prosess om akkurat det som gjelder et lokale som vi skal høve litt lengre tid. Så det henger litt sammen med det. Men nå i første omgang så må vi ha på plass mellom 4 til 6 medarbeidere for å kunne drive den på en fornuftig måte. Men hva er den store forskjellen på kjeden Intersport og Sport 1? Sånn kundemess for kunden da, så er ikke det sikkert de opplever kanskje at det er sånn kjempestor forskjell mellom profilen til Sport 1 og Intersport. Og det var jo et tema også når Sport Holding, etter at Gressvik gikk konkurs her for 1,5 år siden, og vel så da, så var det et vakuum der, og så kjøpte Sport Holding da opp igjen konkursboet etter Gressvik, og i dag lå da Intersport. Og da betydde at det ville bli to eier, eller samme eier av to kjeder. Og profilen til Intersport og Sport 1, den er forholdsvis like. Så blir det opp til den lokale driver som her da vil bli oss, og klare å differensiere dette her. Det er klart at det er fag og service, og den aktive kunden er jo det som på en måte er de vi ønsker å ha som kunder, men vi tar selvsagt imot alle, og vi har en tydelig ambisjon om at vi skal skille profilen på butikken såpass at det blir synlig for kunden. Nå er butikken her på senteret, den er over 2 etasjer. Blir den ny over 2, eller? Nei, da i alle fall ikke planen om det. Da å drive over 2 etasjer kan i perioder være litt tungt. Nå har vi en ganske stor butikk, den Intersport-butikken vi driver i dag. Og den har vi fungert fint over 2 flatte, men det er klart at driftsmessig, kostnadsmessig, så er det også tyngre å drive en butikk over 2 flatte. Sånn at primært så er det en flatte vi vil ha, og da var vi vel også ganske tydelige på når vi startet dialogen med Sport 1 og
Och att de lokaler som Sportline har idag och Erling Farah Sport, de är över två plan och det är inte vårt primärt huvudönske. Så att det exkluderar och då lite de lokaler för den satsningen vi tänker göra. Så att det får ha egentligen inte varit aktuellt för oss också att gå in i de lokaler först och främst på bakgrund i att vi önskar ej flata. Nu har ju, som du säger, Erling Fardal haft butik. Och kanske blir det med kunden där. Det är ju garanti på både varor och reklamation. Tänker de över dig? Jag har klart plan, ja. Och det är ju något som man, Jan Egil och Johar var upptäckna av. Att när du kommer in nya drivare i Sportenbutik i Sogndal så må någon i varje ta kunden deras. Och det önskar vi självsagt att göra. Och vi hoppas ju att många av dig vill bli våra framtidiga kunder. Så är inte det en selvfølge selvsagt, så vi må jo på en måte vise at vi gjør oss fortjent til de kundene, og i dag ligger også da at vi må følge opp de kundene som har vært her før, og det gjør vi selvsagt, og i lag med Sport 1 som vil være med oss og hjelpe oss i den fasen.